Vi skal til Danmark. Hva skal jeg i Danmark? Studio spiller inn musikk. Debutalbum. Studio heter det. Studio Puk Studio. Hei. Tidsfordriv i bilen blir som regel benyttet av fletting. Der Joakim er den beste av oss. Tidsfordriv nummer to. Det er au! Au! Sånn sveis får du når du stikker hovedet ut av vinduet på bilen. Velkommen til Danmark! Velkommen til Danmark! Dette er ikke Danmark. Rom, Danmark! Du kan ikke snakke dansk, men tenk velkommen til Danmark! Nå er vi kommet til Puk Studio. Klokka er 12:30, kanskje? 10:10. Og vi reiste klokka 13:30 i dag, fra øvingslokalet i Oslo. Mm. Hvor fort kjørte du? 130. Kjørte du 130? Mm. Jeg er glad, jeg lå i baksett med tannverk og ikke følte med på hva du kjørte. Nå sitter vi i et enormt stort studio med enormt mange rommer, enormt mange dyre mikrofoner, og sikkert sett 5 vårlitsere. Nei, du tuller. Nei, det er sant. Men så har vi møtt Henrik Vest, han som skal produsere, han som skal være tekniker nå. Og til nå har vi hatt en veldig god tone da, selv om vi ikke skjønner hva andre sier da. Jeg tror ikke han skjønner hva han sier selv lenger, for han bare, gir gav, gir du gav på? Og så, og vi bare, hva sa du så bare, ved du ikke? Nei! Du tuller. Det var veldig gøy.